bum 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 bum. Yo, back in town. Vi har hatt litt quiz, og i dag har jeg lovt at vi skal kåre vinneren. Plukket fram noen kule premier. Har du lyst til å se hva premien er før trekningen? Selvfølgelig har dere det. Vi kan starte med PES 2011, Nintendo 3D. Nintendo 3DS. Xbox Classic. Sudeki. Med plasten på, som delvis. Denne her går av seg selv. Mario Kart DS. Den er fet. Offisielt Nintendo-produkt. Vi må ha med Yoshi. Yoshi er med. Sist, men ikke minst. En Nintendo Mini Classic. Også offisielt lisensiert produkt fra Nintendo. Super Mario Bros. Den er fet. Er dere klare for å se hvem som blir vinneren? Det er jeg. Da får du bare henge på her bortover. Taram, taram. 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 Da trykker jeg på knappen. Så får vi se. Bam, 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 bam. Tor Erling Møller, gratulerer. Fint om du sender meg en melding med adressen din, så får jeg sendt en hyggelig gave i posten. Stas! Håper alle er happy med det. Kommer snart en ny konkurranse på YouTube-kanalen vår, Svein's World. Abonner gjerne for å følge med på hva som dukker opp. Peace out!